Kveldens Sport Ekstra er i Lørenskog ishall, hvor Stjernen er på besøk. Vårt andre lag, Sparta Sarpsborg, er i kveld på Hamar og møter storfavoritten Storhamar der oppe. Og der er vel ikke så veldig mye håp om at det skal bli Østfold-poeng etter at man tapte på Frisk Asker i sluttsekundene hjemme i Amfinn sist. Og Stjernen har også litt å bevise her i Lørenskog ishall etter den bedrøvelige hjemmeinnsatsen i firepoengskampen mot Trondheim. Og det å reise hit til Lørenskog er ikke like lett som alle tror. Hjemmelaget er vanskelig i egen hule, som lever opp til nemlig med ishockey. Hallen er iskald. Og med lav temperatur i hallen så skulle man jo tro at spillerne på de to lag ville holde tempo oppe for å holde varmen. Men det var ikke tilfelle, selv om Georg Lund finner Lars Håkon Andersen i åpningsminuttet. Og Jarle Stenseth viser seg fram i Lørenskogs mål. I utvisningsboksen havner Magnus Rotvann etter 5 minutter. Og de 50-60 tilreiste fra Fredrikstad tror at det er de røde som skal dominere. Men nei da, det er hjemmelaget som går i angrep. Retur fra Pål Grotnes og Per Arne Sanden kan sette inn kampens første mål etter 5.52, og det i spill 5 mot 4. Men ikke alt for god retur, dårlig spill foran egen keeper, og det er enkelt for Lørenskog å ta ledelsen. Stjernen forsøker å få til noe sekundene senere, fortsatt da i spill 5 mot 4. Anders Kristiansen inn i zonen finner etter hvert Klas Halvarsson. Men han finner ikke veien til nettmaskene. 8 minutter er spilt, og det er også hjemmelaget som er i føring. Thomas Hansen forsøker seg for Stjernen. Men Jarle Stenseth er en meget god keeper. Litt gruff foran Lørenskogs målvakt, men det hele roer seg ned. Egil Borge fra Sparta Sarpsborg var for øvrig dommer i dette oppgjøret. Glenn Svensen blir utvist etter knappe 9 minutter spill, og nå stemmer det bedre for Stjernen. René Hansen fra blå, styring fra Lars Håkon Andersen, og balanse i regnskapet etter 9 minutter og 20 sekunder. En notorisk måljeger som Lars Håkon Andersen er der han skal være, og styrer pucken i mål på kaptein Hansens skudd. Og nå trodde vel de noe tafatte beverne, var ikke mye glede over Stjernens skåring, at Stjernen skulle overta mer og mer i Lørenskog ishall. Men Anders Helgesen blir utvist etter 9.38. Men i spill 4 mot 5 er det Stjernen som går i angrep. Dette er selvfølgelig en klar utvisning på Morten Finstad. Og Finstad kommer seg på bena igjen. Finter bort det som er, men greier ikke å sette pucken i mål. Men Stian Engen blir selvfølgelig utvist for tripping. Lagene spiller 4 mot 4, og det er det hjemmelaget som behersker best. Magnus Selvåg kommer til avslutning mot passive stjernespillere med en fin parade av Pål Grotnes. 12,5 minutter er spilt, og dette er scener Stjernens tilhengere frykter. Lars Håkon Andersen i isen, blodig, renner fra munn, blod igjen på isen, og Lars Håkon Andersen må forlate Lørenskog ishall. I hvert fall isparketten. René Hansen med skuddforsøk, drøye 13 minutter ut i første periode. Før Klas Halvarsson forsøker å sette fart uten at det går så alt for fort. Pucken blir borte, og i stedet for en stjernesjanse, en kontringsmulighet for Stefan Wahlgren. Men Pål Grotnes er god. Vi er inne i sluttminuttene av den første perioden, som var en tam og kjedelig affære. Morten Finstad til Morten René Andersen. Forsøker å finne Finstad igjen. Nummer 18 får til slutt pucken. Jarle Stenseth blokkerer. Det er vanskelig også å være dommer i ishockey, og noen ganger går det virkelig tøft for seg. Slik som her når linjedommer Sommerseth får seg en skikkelig trøkk i vante. Kom seg på bena igjen, Sommerseth. Vi er inne i sluttminuten av første periode. André Mannskov Hansen får den siste muligheten. Perioden den ender 1-1, for dette skuddet finner ikke veien til mål. Stjernen vinner skuddstatistikken 12-10 i en kjedelig første periode. Det begynte noe bedre i annen periode for de tilreisende fra Fredrikstad. Tar initiativet i Lørenskogs zone, og det er Georg Lund som fyrer løs. Sammomanget blir Lørenskogs gode keeper Jarle Stenseth skadet, og det er unødvendig av tilreisende stjernesupportere å opptre usportslig når spillere ligger skadet på isen. Heldigvis for hjemmelaget så kom Stenseth seg på isen igjen. Vi er 3,5 minutt ut i den andre perioden. André Mannskov Hansen forsøker seg, og det er nære å gi tellende resultat. Og enda nærmere kommer Peter Barth Hansen, da den unge stjernebekken prikker stolpen. Og noen sekunder senere skal en annen bekk komme i fokus. Klas Halvarsson er tilbake igjen i stjernedrakta etter å ha spilt i Strømstad.
spasserer over isen, rusler gjennom midtsonen, og pang, og Stjernen leder 2-1, 5-0-5 ut i andre periode. Og stort enklere kan det vel ikke gjøres, det går hverken fort eller mange finter, men pøkken sitter der den skal. Å, du satt den til fjell. Så du åpningen hele veien, eller? Ja, jeg tenkte ikke å passe der i midtsonen, så bakkene, og så tok jeg et steg til. Bare spasere frem, da? Ja, helt åpnet. Den sympatiske svensken som altså enkelt sendte Stjernen i en 2-1-ledelse ble hentet tilbake til klubben da Paul Christian Eggen ble langtidsskadd. Og han er ikke overrasket over at han såpass greit har tilpasset seg nivå igjen i den norske eliteserien. Det var litt sære i børjan. Ovant i børjan. Vi hadde jo noen måneder i Lions, da, Division 3 i Sverige. Men i fjor så spilte jeg jo tysk hockey, og da var det jo hyfsad nivå, da, så at jeg hadde du i meg, da. Så det var ikke så stor omstilling, altså? Nei, det tykker jeg ikke. Det var mest enn de første to matcher med tempoet. 53 sekunder etter Halvarssons solomål er det klart for en ny scoring. Et glimrende forarbeid av Marius Fredriksen, en elegant avslutning av André Mannskov Hansen, og det ser komfortabelt og greit ut. Marius Fredriksen gjør altså det flotte forarbeidet, og Jarle Stenseth er sjanseløs på avslutningen fra Stjernens nummer 26. Og de røde beverne får det som de vil. De får se at André Mannskov Hansen vinker, og da er det klart for litt jubel på tribunen. Minutter senere fyrer René Hansen løs. Så har Stjernen 6 utespillere på isen, og Rune Bergseth må sone lagstraffen. Men i stedet for at Lørenskog tegner seg målprotokollen eller dominerer, så er det Stjernen som kontrer 3-1. Klas Halvarsson med pøkken, og den skal selvfølgelig spille Halvarsson i 3-1-situasjon. André Mannskov Hansen, i det sekundet som Stjernen blir fulltallig, finner Rune Bergseth som kommer rett fra utvisningsboksen. Jarle Stenseth ute med leggskina. Midtveis i annen periode, og et flott Stjernen-oppvisning. Morten Finstad danser elegant rundt. René Hansen til Lars Håkon Andersen, som gledelig var tilbake på isen igjen. Men det blir kanskje en pasning for mye. Så Stefan Persson skal se at Lørenskog-spilleren ligger på isen, og i stedet for en Stjerneavslutning blir det i stedet en Lørenskog-kontring. Det er Stian Einbu som setter fart og treffer stolpen til høyre for Pål Grotnes. Da var det spilt 14 minutter av annen periode, en periode hvor Stjernen var klart best, men hvor Lørenskog var mestre i å prikke stolpen. Denne gangen er det Jon Oppsal som hører det smeller i mortallet. Og stort nærmere skåring er det ikke mulig å komme. Stjernen vinner perioden 2-0, skuddstatistikken 11-4. Det ser rimelig greit ut for Stjernen etter to perioder, leder altså 3-1. Og hvordan det går i den tredje perioden skal du straks få se. Stjernen leder altså 3-1 etter to perioder, og åpningen av tredje periode er noe av det kjedeligste jeg har sett. Etter 7 minutter kommer denne sjansen ved Magnus Selvåg, det første vi har notert på blokka. Så starter hjemmelaget med å vinne dropper. I Stjernens zone er det de blå og hvite som hele tiden kommer til avslutning fra droppepunktet. Og alle disse droppene som hjemmelaget vinner skjer bare i løpet av 20 sekunders effektiv spilletid, og Pål Grotnes har nok å gjøre. Så lempes pucken ned i Stjernens zone, drøye 8 minutter er spilt. Rutemannet til for seg selv bak egen kasse, og det er Stefan Wahlgren som blir forært en stor mulighet. Stjernekaptein René Hansen blir sendt i utvisningsboksen for denne forseelsen, som dommer Borge mener er en hekting. Og hjemmelaget jager en redusering. Vinner på nytt droppen. Og det er Per-Christian Jonassen som kommer til skudd, og faktisk så er det nettjenning. Noen av Lørenskog-spillerne trodde det var skåring, men pucken treffer nettet bak mål. Men Stjernen har også muligheter, selv om de har én spiller mindre på isen, og det er Stefan Persson som kommer til avslutning. Klas Halvarsson var sentral i denne kampen, får pucken ute i vantet og prikker stolpen. Det er nære at Stjernen på nytt tegner seg i målprotokollen, og det er nære at svensken blir tomålskårer. Ja, stort nærmere går det nesten ikke an å komme. Men Lørenskog fortsatte å skape farligheter fremover.
og var toneangivende i denne fasen av kampen. Da det godt å ha en våken Pål Grotnes. Bjørge Josefsen var forsøvrig hjemme i Fredrikstad med sykdom. Vinner igjen droppen, noe de gjorde i hele tredje periode i Stjernens zone, og gang etter gang kommer de til avslutninger. Og alt dette i løpet av 6 sekunder og 3 skudd på mål. Pål Grotnes redder, og Lars Håkon Andersen kan sette fart. André Mannskov Hansen, Georg Lund, stopper opp pucken. Morten Finstad. Så forsøker man kombinasjonen igjen, og Lars Håkon Andersen fyrer løs. Jarle Stenseth blokkerer pucken. Petter Barth Hansen får 2 minutter for denne forseelsen. Farefullt spill med høy kølle, og det var helt korrekt. Og i samme momentet blir også Lørenskogs Magnus Rotvall utvist. Og dermed spiller lagene 4-4, og det er 4 minutter igjen av tredje periode. Lars Håkon Andersen og Morten Finstad kombinerer. Stefan Persson er også med. Lars Håkon får ikke kølla på pucken. Sekunder senere, André Mannskov Hansen setter fart. Sterk i nærkampen, holder Lørenskog-spilleren unna til Morten Finstad, som ser Jimmy Sjelin. Og han punkterer kampen definitivt, sender Stjernen opp i en 4-1-ledelse, men nøyaktig 3 minutter igjen å spille. En enkel avslutning av den unge svensken. Og herfra ut så kontrollerer Stjernen. Bryter Lørenskog på egen blå. André Mannskov Hansen kommer til avslutning. Det samme gjør Anders Kristiansen. Og lystavla viser 18.30 i tid. Men så var det det med disse droppene da til Lørenskog. Martin Borch vinner droppen. Magnus Selvåg fyrer løs. Men det blir Stjernen og Lars Håkon Andersen som får periodens siste mulighet. For i en dårlig hockeykamp så vinner Stjernen 4-1, og det er poengene som teller på en slik dag. I første periode så skjedde det veldig mange Stjernen-supportere frykter. Du ut med skade, men det var ikke så farlig. Nei, jeg fikk meg en liten stjernesmell, kan du si. Så jeg har vel litt rann, fått en liten hjernesyn, tenker jeg. Et lite sting her også? Ja, det er ikke så farlig. Tannen går igjennom der, så jeg er åpen inne der og svir litt rann, men det går bra. Hvordan er det å fortsette å spille når man tror man har en liten hjernerystelse? Nei, det er mer å gjøre en ordentlig innsats for laget, egentlig. Det blir litt redusert på slutten her, men det gikk greit. Du er med å prege deg før du forsvinner. Skårer du første målet? Ja, jeg føler at jeg er litt på gang nå. Det etter før jeg gjorde det til en skade nå, så trener jeg bra nå. Så tror jeg det går litt bedre om den, men på en smell så vi tar en bedre tag neste torsdag. Etter tap i 4-poengskampen hjemme mot Trondheim, var det vanskelig å omstille seg til denne kampen der? Nei, vi vet Lørenskog, de jobber og sliter for hvert bytt ut på her, og det er alltid vanskelig å møte meg inn. Og da må vi få noen mål der vi kan få litt å gå på, det klarte vi da også. Du kan love supporterne at du er på isen til torsdagen? Ja, ja, det er vi. Det er ikke noe problem. Du, det er vel det du alltid ønsket deg, en ståletermos? Jeg tenkte jeg skulle gravere inn navnet mitt og dato og sånn. Er det litt symbolisk at det er lettvekt? Jeg spørs nok ikke, det ligger noe i det. Hva betyr det å få bestemannspremien i A-kamp-sammenheng som det er? Nei, det er jævla moro. Jeg har missunt Barten et par ganger her, da. Så det var moro å få den selv en gang. Hvordan var det utenfor? Det var egentlig dårlig tempo, synes jeg. Det er jo kanskje ikke så rart, men Lørenskog er jo bondelaget, og vi er jo topplaget. Du har vært borte med aldersbestemte landslag nå, og det er noen som har påstått at en av støttespillerne har vært borte. Nei, jeg har ikke hørt noe om det, men... Men det er moro dette? Ja, det er jævla moro. Mange sånne termoser skal du spare opp til? Nei, jeg har et par fra før, så føy et par til rekke av mora vel. Hva skal du ha i termosen? Nei, te. Du sa du var glad for at du var ferdig her inne for sesongen. Jeg er det eget. Det er jo iskaldt å spille her, og det er ikke så morsomt. Har ikke noe godt minne fra sist du var her, eller? Nei, jeg har ikke det eget. Jeg brakk kjeven da, så det er moro at vi vant og fikk 2 poeng, så det er viktigste. I dag er du like hel, eller? Nei, det er like hel. Det blir en dårlig hockeymatch. Ja, det gjør det. Det gjør det. Vi blir med på det der røkk og nakkspillet med oss. Det er jo skikkelig Hawaii i avtalen her, og... Jeg tror hvis vi hadde spilt litt mer med huet, så hadde de ikke vært i nærheten. Men det gjør vi ikke. Nei, hvorfor blir det sånn?
Jeg har ikke noen god forklaring. Vi snakker om det i pausa og at ikke vi skal være med på den flyinga deres, men vi kommer ut og alle, vi har alle lyst til å være med og score og produsere, og da blir det utrolig mye flying og litt konstruktivt. Kjedelig å spille ishockey så lavt tempo? Jo. Nei, det var nok ikke noe publikumskamp, det må jeg innrømme, men som sagt... Det var ikke noe publikum heller? Nei, sant nok. Nei, nå har lege influensa i blir 4 eller 5 dager, så da var det tungt. Ja, hva du skal kurere den med? Jeg vet ikke om jeg får åka hjem igjen, da äter litt julskinka, det vet ni. Får se, hva snakker jeg med Håkan? Du, kan Stefan få lov å reise hjem og spise mer julskinka? Nei, nå er det slutt. Han er jo ikke frisk, stakker. Nei, han får ta litt andre greier som vi har hjemme. Men apropos julskinke, var det flere som har spist det? Det ble et dårlig tempo her. Ja, om det fanns tempo overhovedtaget, altså. Nei, det var 2 poeng da, så glemmer vi resten. Ja, for som hockeymatch er ikke dette her all verden. Det tykker du ikke? Nei. Nei. Tykker ikke du det? Nei, det var vel ingen høydere. På Hamar så var det nære at Sparta Sarpsborg overrasket og tok poeng, men hjemmelaget vant til slutt 3-2. Markus Ramén ga gjestene ledelsen 1-0. Martin Vitnes utlignet til 2-2, men Hamar-laget ble altså for sterke. Her er kveldens øvrige resultater. Trondheim-Vålerenga knepent 1-2. Lørenskog-Stjernen som vi har sett 1-4. Og Frisk Asker-Lillehammer oppskriftsmessig 5-1. Det gir oss denne tabellen. Og Vålerenga da på topp 37 poeng. 4 poeng foran Storhamar, som igjen er 3 poeng foran Frisk Asker. Stjernen er på den 4. og siste sluttspillplassen, 6 poeng bak Askelaget, og 3 poeng foran Trondheim. Sparta Sarpsborg 2 poeng bak Trønderne igjen, så følger Manglerud Star med 18 poeng, Lørenskog med 8 og Lillehammer sist med 6 poeng. Og nå... Ikke så veldig mye å gledes over hockeymessig, men noen høydepunkter skal du få her fra Lørenskog ishall. Mer sport mandag 17.30, 19.30 og 23.15.